Hallo folkens, velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg ta en video som flere av dekk der har spurt etter. Det er hvor mange biler har jeg, hva slags biler har jeg, og hva er planen med dem. Så hvis jeg ikke henger på videre nå, så skal jeg prøve å forklare, tegne og forklare hva som skjer med bilene mine. Mange av dere lurer på 945, og vi kommer dit. Bare hold on. Da er vi inne fra Sten Racing Mech og Diesel Boosted Workshop. Da skal vi se da. Første kandidat ut er... Skal vi se. Her. 740. Som sikkert mange ser, så er det en vanlig gateregistrert bil. Det er en bilcrossbil som jeg og fatteren har i lag. Denne blir, det blir filming og kjøring til denne neste år. Vi må bare bygge den først, for nå står den som et tomt karosseri med M47-kasset i, og ikke noe motor i det hele tatt. Så da kaster jeg ikke bort noe mer tid på den, tror jeg, men ja, i utgangspunktet så er, så skal jeg, har jeg kjørt rallycross før, som sikkert noen tar ikke vet, ikke alle, men noen. Vi vil begynne å kjøre alt, men rallycrossen har vært så sinnssykt dyr. Så derfor så skal vi prøve å bygge en bilcrossbil, som da gjør at ting blir billigere. Sett inn en 2,8 liter Mercedes 6'er med 4-trinskasse bak, som vi da har liggende. Som da gjør at det er et kosteffektivt prosjekt som vi kan ha det mye moro med. Så vi skal kjøre bilcross med Volvo 740, Mercedes 6'er. Ja, som for øvrig er på 180 hester, cirka 180-185 hester. Og går det til bra nok, så finnes det alltid forgasser å få kjøpt. En 2-3 doble gasser der, så blir det en helvetes fin lyd. Ja, da prøver vi neste mann. Den står her da. Til versle prosjektet mitt. Ja. Der står omtrent akkurat sånn som du gjorde sist dere så det. Planen min med denne helveten her er å få laget en tøff ting, rett og slett. Det er artig leke. Men det koster penger. Og, men han skal være, han skal forhåpentligvis være klar til 1000 spesialvideoen. Som da kommer når dere får rotrekt til å subbe 1000 sykker. Eventuelt at jeg får lage bare content, altså flere subber, men uansett. Den kommer etter hvert. Det står i vente på penger. Jeg har mange jern i ilden, blant annet et hus som trenger å pusses opp. Så det må nesten få første pri. Og så får alt dette andre greiene mine komme etter hvert. Så han er jævlen bort der, han kommer etter hvert, sakte men sikkert. Forhåpentligvis blir det fungere noe i det hele tatt da. Ikke bare en sånn der ræl som bare står der og prupper. Så har vi star of the show. 945. Dette er da den som er godkjent med 606. Men grunnen til at den står sånn nå er rett og slett. Den har noen små rustflekker her og der. Bitte små, og så er det helvetes rot med ledninger her. Det er det som først og fremst er grunnen til at den står i beta nå. At den står i beta for at jeg skal ordne opp et ledningsnett og lakker opp et motorrom og alt sånn. Så det koster litt penger nå, men jeg har kjøpt en HX250, jeg har motoren klar, alt. Så jeg må bare få begynt å sette opp satt, men akkurat nå så driver jeg pusser opp badet mitt. Jeg lager nytt bad. Og det må nesten bare prioriteres først, så vi driver med sånne strøvideoer, sånn litt her og litt der, til det er ferdig. Så får vi prøve etter det. For det skal jo nære at i en 606, mekkenpumpe, HX250, grenrør, 6-trinskassa mi, hele svineri. Og det som følger med på Instagram har sett hvordan fallegransk det kommer på. Litt sånn diesel boosted special. Så går vi litt lenger ut i her,
så står det en bil til. Der har vi 190 noteringer. Den er jo forsovet min den nå, men han er også hennes. Der er vi ikke helt sikre på hva vi skal gjøre han da, men han skal i hvert fall plukkes i deler, bytte alt som har med rust å gjøre. Og så skal vi få, enten setter vi på turbo på fireren som sitter, og kjører den til den kneler, eller så blir det femmertinn. Det er å ha motor og alt mulig, vet du, så det er egentlig bare å begynne, men ja, en døgn har ikke mer enn 24 timer, så det blir litt snøtt med tid når den skal arbeide og alt mulig atåt. Så vi får se da, vet du, hvordan dette her går etter hvert. Så, ja, da, denne her 190 da, her er det jo, det er en ganske fin bil, den er svart utvendig. En svart skinninteriør innvendig, 2 pluss 2 skinn. Og ja, vi har skinnsettet foran. Og et ganske fint ratt egentlig. Samt at det er skinn baki. For deg som er observange så jeg sikkert at dette var i stittaputten, men det er for at de gamle typen seten passet rett inn i nytypen 190, så da må vi bygge om litt igjen da. Men du har sitteputte liggende så, det er egentlig mye jeg kunne gjort. Hadde jeg bare hatt mer tid. Men dette kommer an på tid og penger, så YouTube er bare en hobby. Så jeg håper dere skjønner og setter pris på de få videoer lager allikevel. Da er vi vel ferdig i the workshop. Jeg tror vi er ferdig her da. Så da reser vi hjemme. Da har vi neste bil på lista. Det er da 123. Det er helt vanlig 123 startsansong. Nå er den helt original. 617 turbo diesel. Planen om denne bilen der er egentlig ganske enkle nå. Vi skal skru den helt originalt, og så skal vi selge den. For da skal vi bruke denne, sedanen og tjeringen. Vi skal få mekkenpumpa og tretommen og alt egentlig. Og så blir det at det er en helt original vanlig bil vi skal selge videre. For nå har vi ikke bruk for den lenger dessverre, men sånn går noen dager. Skal vi se da, folkens. Nå er vi hjemme alt på garen. Nå har vi en par biler her. Nå har vi jo sedan og tjeringa. Det er jo den som kommer til å få mekkenpumpa og ja, axles, twin turbo, hele den sølamitten der, for det vi skal beholde den. For det vi har vært å kjøpt den i. En del bil, står på hengeren. Og den kommer da til å offre alt den har omtrent for at bilen og kjerringen skal bli fin å se på, like. Og så har vi en Y440, og den står jo fortsatt på Lillehammer. Og de som følger kanalen her, de vet jo å stå av med den her, og hva ambisjonen med den bilen her. Så de som har sett det, de vet jo hva som skjer og alt dette der, så den er litt så mye å prate med egentlig. Han har fått en 606, skal fortsatt bruke GTX 35 i den. Så den tror jeg at det blir litt helvscary. Han har fått nye felger og nye hjul, som det går kommer til å få se etter hvert. Så det kommer til å komme noen kule videoer, men ja. Det tar ikke litt tid da, vet du, når han driver arbeid fullt av tatt, og nå begynner dekksesongen på arbeid, så det nå er det ikke sikkert at de får lagt ut videoer en gang i uka en gang. På grunn til at vi skal ha både oppe på lørdager, vi skal arbeide både 12 og 13, 14 timers arbeidsdager. I fjor så arbeidet jeg til 1:30 om natten liksom. Så vi får se hvordan det går i år. Så ja, jeg tror jeg var der for denne videoen. Jeg tror ikke jeg har glemt noen biler nå. Tror ikke. Jo faen, vi har jo denne. Denne var jo nyinnkjøpt i helgen.
Det er altså en 212. Vi har rett og slett kastet på oss en 2010-modell Mercedes E200. Bare tok med 1 liter, men den har rundt 200 hester. Og jeg skal prøve å få lagt meg et bilde her, nå. Og det jo da hvordan den ser ut. Veldig fin å se på, en jævlig god å kjøre, for det jo AMG både inne og utenpå. Så ja, nei, men da tror jeg vi sier det der for denne gangen, folkens. Så lik, kommenter, del, abonner, subscribe, whatever fuck you like. Og så talas vi i neste video.